Når man vil være forfatter, så tror man alltid at man vil være forfatter på den måten som dine yndlingsforfattere er. Og hvis man elsker Hemingway, så tenker man intet mindre enn Spania kan gjøre susen, ikke sant? Ja, ja. Så, for eksempel, krigen er den beste skole for en forfatter, sier han, alt mulig sprøyt selvfølgelig. Så det ble mange forsøk, veldig korte forsøk faktisk, så det gikk veldig, veldig hurtig i knas. Faktisk. Så jeg hadde et utrolig brennende ønske om å være forfatter, men jeg hadde ingen som helst idé om hva jeg skulle skrive om. Og det varte jo da i mine berømte 17 år, for jeg bestemte meg, og det var det eneste som betydde noe overhovedet, kjærligheten i forhold til det, ingenting. Og så debuterte jeg da 17 år etter. For jeg tenkte det, at hvis jeg ikke blir forfatter, så blir jeg et ulykkelig menneske. Og det var jeg da på en måte i de årene da, selv om mye annet skjedde. Så det var et slags... jeg var en slags vemodig person. Konstant på et eller annet sted. Det var et sted hvor ingenting var i boks, som vi sier. Ja. Så det var et slags... Nesten som en liten sorg, vil jeg kalle det. Sorgen over ikke å være forfatter. Enda det er det eneste jeg vil. Så, nei, det var nok... Det var nok det at jeg plutselig gikk tilbake og leste noen forfattere, norske, som Alf Prøysen, Vidar Sandbeck, altså veldig gode forfattere, men med et veldig lokalt område å skrive, liksom en kontekst da, et sammenheng som de skrev i, og de lot da alle verdens følelser og kommunikasjoner da utfolde seg innenfor det. John Fante fra USA, altså en gjenoppdaget forfatter på 80-tallet, som skrev på 30- og 40-tallet, som lagde utrolig mye ut av sin lille italienske innvandrerfamilie i Colorado. Og det var nesten så jeg tenkte, ja, men det kan jeg også gjøre, faktisk. Er det det jeg skal gjøre? Jeg tror det var litt omkring der, altså, at jeg forsto at selvfølgelig, så tok det litt tid til, selvfølgelig, det er ikke så lett. Men da løsnet det. Men jeg måtte ut på midten av 80-tallet da, fyrstjerne, for å få til overhovedet noen ting. Skal jeg være helt ærlig, og det skal man jo, så problemet nå er ikke at jeg tror at det ikke kommer noe friskt, men at jeg har angsten for at jeg ikke gjør det. At jeg var faktisk ganske, etter jeg nekter, så var jeg faktisk ganske sliten. Og tenkte, dette orker jeg ikke mer. Det er jo ikke noe veldig langt, det er en 300 sider. Og så forferdelig mye er det ikke som skjer heller, men det krevde et eller annet av meg som var litt ekstra, kjenner jeg. Og i romanen så er det også en slags, mot slutt, en utålmodighet om at ting må forandre seg. Og det var jo min følelse. Jeg kan ikke fortsette. Det må bli nytt på en måte da, ikke sant? Og det tok meg så hårdt at når jeg var ferdig i boka, så var jeg helt pumpet, så, virkelig. Og jeg hadde ikke lyst til å skrive i det hele tatt. Jeg har jo begynt på en ny roman, og skrevet et par kapitler, og har stoppet. I ren redsel for at jeg på en eller annen måte skal fiske i en tom brønn. Så dette er jo ikke så godt. Det er ikke godt. Det var det nok. Og det som var nytt var kanskje ikke at det skjedde, men at jeg åpnet for det. Altså hver gang jeg kjente at, hvorfor ikke sånn? Så kanskje tidligere jeg sagt, ja, men siden en gang, ikke nå. Så sa jeg, kom an, vi tar det nå. Så jeg tok faktisk de innfallene jeg hadde, er mer som grunnleggende type, de bare tok jeg med. Og det gjorde at det ble tre fortellerstemmer, for eksempel, hvorav jeg vanligvis stort sett har én, men nesten alltid stemmer. Fra og med bok tre, altså fra og med The Okay With My, så har det jo alltid vært én stemme, som et jeg-person som forteller. Og det bestemte jeg meg for den gangen at det, fra nå er kun det. Men denne gangen ble det da også i tillegg en forfatterstemme, som jeg synes, da, veldig komplisert. Jeg hadde ikke gjort det på 20 år, ikke sant? Men det var veldig spennende, og så I got the hang of it, som det heter. Og da ble det veldig tilfredsstillende å hoppe fra det ene til det andre. Så en av hovedpersonene, for å kalle den det, altså Tommys mor, som har fått et par kapitler, altså, hun beskrives jo virkelig med distanse, ikke sant? Og, så at jeg kan si hva jeg vil om henne fra alle kanter. Se henne gjennom andres øyne, se henne gjennom mine øyne, men nesten ikke se det gjennom hennes øyne. Det var en stor tilfredsstillelse å gjøre alle disse forskjellige tingene. Men jeg ble sliten av det.
Men det var jo nytt. Det var jo nytt. Så kanskje denne angsten er vel angsten for ikke kunne fortsette å gjøre det. Eller hva det er. Da jeg begynte å skrive «Jeg nekter», så hadde jeg altså overhovedet ingenting annet enn at denne hovedpersonen som skulle fortelle, han skulle kjøre så og så langt i en bil omkring Oslo, og så til dette spesielle stedet med en bro fra fastlandet over til en øy, og der skulle han fiske om natten, som noen må gjøre da, faktisk. Fordi en venn av meg hadde gjort det en liten periode, fordi han hadde det ikke så godt. Og det var en slags katarsis for meg å få det ut, liksom. Og det var vel det. Det tok jo en side å komme til den broen, eller to, så, og that was it. Så da står man på broen og venter på at noe skal skje. Men det viktigste er vel ganske tidlig, selv om du ikke egentlig vet hva som skal foregå, eller kjenner konsekvensen av det, så må du legge inn friksjon av en eller annen type. Og den bør helst komme naturlig. Ikke sant? Han virker jo litt stresset, denne mannen, så man undrer litt på hvorfor er han det. Og så kommer da dette møtet med sin venn som han ikke har sett på over 30 år. Og da bare skriver jeg det jeg skriver. Jeg har ingen som helst greie på hva det er som ligger bak de replikkene som kommer. Hemingway sa jo det at i en roman så kan du utelate hva som helst, bare du vet akkurat hva du utelater. Bare tull. Men jeg har gjort det så mange ganger og utelatt noe jeg overhovedet ikke har greie på. Det funker fint. men etter, når dette møtet er over og den ene vennen da kjører til sin jobb, så denne hovedpersonen han faller helt sammen. Altså han får et panikkangstanfall som jeg har litt greie på, så jeg synes at det var ganske bra skrevet. Så da romanen er da hvorfor? Så du kan si romanen er da prøve å svare på det spørsmålet. Og det kan nesten se litt overveldende ut når du står der på broen og tenker dette skal bli en hel roman, bare fordi han bryter sammen. Det er det også til Kjetil Sødsomlige siterte som Picasso har sagt da. Jeg har det på engelsk på et sånt postkort hvor han sier «If you know exactly what you're going to do, what's the point in doing it?» Ikke sant? Så, og det er nok sånn jeg tenker. Og man skal heller ikke finne det ut for fort heller. Så en bo, men jeg skriver jo på den måten at til 99% så skriver jeg jo boken akkurat sånn som du leser den, altså i den rekkefølgen. Jeg redigerer ikke masse. Og jeg vet da heller ikke hvordan boken skal slutte før siste side er skrevet, og ofte kan jeg bli relativt overrasket. Og jeg ble veldig overrasket over hva som da faktisk ble det siste kapitlet denne gangen. Men jeg har sånne opplevelser noen ganger. Jeg husker da jeg skulle skrive «Ut og stjele hester», og jeg syntes det hadde gått bra. Og jeg nærmet meg siste kapittel, tenkte sånn «forsiktig, forsiktig, ikke ødelegg», ikke sant? Jeg gledet meg, men samtidig var jeg veldig redd for å komme ut på den feil fot. Ikke sant? Så jeg brukte litt tid på å tenke eller ikke tenke, bare vente. Og så en natt våknet jeg i min seng, det var kullsort, og jeg hadde noen engelske setninger inne i hodet. Og dette er jo, det skulle ikke engang line, som min nabo sa. Og så tenkte jeg, hva er det? Og så tenkte jeg, oi, så løper jeg ut i støden, og jeg har alle mine bøker. Gikk bort, tok ut en roman av Jean Rhys, som kom på 30-tallet. Og der sto det, «It was as if a curtain had fallen». «Yes, that's it». Så var det et langt avsnitt. Så oversatte jeg det til norsk, litt justeringer, og så tenkte jeg «I can't go wrong». Så startet jeg der med det. Og det er liksom skrevet i boken at det er derifra. Så alt er på det tørre. Og det var egentlig en helt fantastisk opplevelse, fordi det jeg forstod da, som jeg kanskje hadde anet tidligere, er at du kan stole på din underbevissthet hvis du ikke stresser. Men den er alltid på parti med deg, ikke sant? Og det er noe jeg satset på også da jeg skrev «Jeg nekter», da, at det kommer. Slapp av. Det er ikke alltid like lett å gjøre, man kan bli ganske anspent, men det er en stor oppdagelse. At hvis det er dette du vil, det er dette du kan ikke noen ting annet, og da kan du det kanskje med hele deg. Ikke bare med bevissthet, men også med underbevisstheten. Fantastisk opplevelse. Altså, den er jo bevisst, det må den vel være nesten, men det er jo ikke noe jeg tenker over, fordi sånn som jeg skriver nå er jo på et eller annet vis, altså jeg kan ikke noe annet enn det jeg gjør når jeg gjør det, altså jeg kan ikke velge meg bort, altså jeg kunne ikke velge meg ut av jeg nekter å skrive en litt annen variant som ikke var sånn.
så det vel liksom litt erfaring da, som ja. Også tilsier det at du kan faktisk utelate et halvt liv og likevel få det til å henge sammen. Fordi det en person du kan stole 100% på, og det leseren. Og de ikke dumme altså. Jeg har jo hatt anmelderkritiker i Norge som sier ja, dette var veldig vanskelig og uforståelig, og det var noen byggeklosser som var litt sånn og sånn. Mm. Og ja, ja, han jo flink liksom. Og så kommer jeg på gaten, så kommer det en rørlegger bort til meg, ikke sant? Og sier sånn, fy faen, det var en fin bok. Mm. Jeg synes ikke du var vanskelig å lese. Nei, nei, jeg bare kikket opp, så visste jeg hvor jeg var. No problem. Ikke sant? Så altså, de sier, boken skal vel være sånn da? Og da leser de den sånn. Så, men jeg har jo lært meg det da, at jeg kan utelate veldig mye, at jeg trenger ikke å bry meg om alle ting, for det viktigste er at du klarer å lage scener der hvor det virkelig er avgjørende, altså der hvor det virkelig foregår. Og hvis du da skulle hatt det helt sånn episk fortellende nivå, så ville kanskje de drukne helt, på et vis, og ikke stå sånn at du husker dem senere. Vi har noe som heter transportetapper i litteraturen, og jeg er ikke veldig glad i dem. Og jeg synes det er utrolig vanskelig å skrive det, så, men jeg er også veldig deilig å oppdage at men, ja, men det slipper du. Du behøver ikke det. Altså plott. Hvis det finnes noe plott i mine bøker, så er det noe som bare kommer av seg selv. Altså, sånn, den komponerer seg i meg, da, kan du si, uten at jeg nødvendigvis går og tenker så mye på det. Så det er jo setningen i seg selv som driver det hele fram. Det er faktisk sånn at noen ganger så er det sånn at jeg prøver å, jeg har en veldig sånn, jeg er relativt musikalsk da når det gjelder setninger, og også sånn rytmisk, alle disse tingene som jeg er viktige for meg da. Og da er det noen ganger sånn at jeg kommer til slutten av setningen, og så er det ordet jeg har tenkt på å skrive ha to stavelser, men det går jo ikke, det må ha tre, ellers går det faen ikke opp som setning, synes jeg da. Og da må jeg finne et ord som har tre stavelser, som kan dekke, og det, men det dekker jo ikke helt da. Det er faktisk litt annerledes, og da går handlingen litt sånn, på grunn av at setningen skal ha den substansen som jeg vil at den skal ha. Det er på en måte en veldig fin måte å jobbe på, men selvfølgelig også litt skummel, fordi hvis du da blir borte en stund og kommer tilbake, så er du ikke helt sikker på hvor du var sist. Du har ikke noen disposisjon som du kan gå til og si, ok, vi skal derfra, for det finnes jo egentlig ikke noe derfra, for jeg har jo ikke skrevet det enda. Så jeg føler veldig at før jeg kan skrive en ny side, så må den forrige siden allerede da ha de setningene som skal til. Men heller ingenting mer. Og jeg kan våkne om natten altså, og tenke på ting jeg har skrevet, og bare, Gud, jeg husker det. Det kan være et par steder i mine bøker hvor jeg ikke fikk løst setningene, så det kanskje er litt for komprimert. Som ingen andre legger merke til, men jeg kan gremme meg og våkne om natten og tenke på det. Ennå. Jeg vet akkurat hvor det finnes et svagt punkt i tidens flod. Ja, fy faen. Det plager meg. Ja, nå er jeg faktisk blitt over 60 år, da. Av en eller annen merkelig grunn. Sånn at mitt Norge stemmer overhovedet ikke overens med liksom, det Norge som er nå. Altså, å vokse opp på 60-tallet uten iPhone, ikke sant? Altså, Jeg er jo ikke nostalgisk, og jeg synes at vi har det mye bedre nå enn vi hadde da, på mange måter. Men når man skal skrive, så føles det som et mye renere Norge. Altså, da mener jeg ikke sånn puristisk i noen forstand, men altså, det finnes elementene som er så mye tydeligere. Altså, jeg har jo vokst opp i et arbeiderklassestrøk, hvor det ikke var fattigdom, selvfølgelig. Det var det ikke. Det var en del som hadde det dårlig, det var det jo. Men faktoren var da ikke så mange, for det var ikke penger. Sånn, det var andre ting da, okay, du fikk kanskje ski til jul for å gå i skogen, ikke sant? Men da fikk du ski, det het ski, det var ikke sånn ski eller sånn ski, du fikk ski. Så alt dette gjorde livet på en måte enkelt. Altså enkelt å overskue, ikke nødvendigvis lett å komme igjennom. Men samtidig det å vokse opp på 60-tallet som jeg gjorde, altså det var jo en kulturell revolusjon som på en måte var da samtidig med min ungdom. Altså sånn, det skjedde jo noe hver uke, liksom. Ikke sant? Vi vet at Beatles kommer med en ny plate, vi vet ikke hvordan den høres ut, men det kommer til å bli godt. Fordi alle utviklet seg hele tiden. Ikke sant? Bob Dylan ga ut tre LP'er, hvorav en dobbel på 1,5 år, ikke sant? Og det bare revolusjonerte alt. Og du bare visste, nå kommer det, nå. Og sånn var jo livet mitt også. Det var som de var growing up in public for oss. Og vi følte dem, og det var helt vilt. Og samtidig så tok lesningen fart. Og, det,
Det var så god timing, ikke sant? Fordi da jeg var 14 år, så begynte den der altså pocketbøkene, altså billigbøkene som vi kalte dem da, som da aldri har kommet ut før på, i det formatet. De hadde jo en hele verdens litteratur å ta av. Så i løpet av et år, ikke sant, så kom jo sånn klassikerne ut i en, til 7,50 kroner, ikke sant? Så du, vi bare, what? Det, finnes det så mye? Og alt dette samtidig som film kom inn på TV nå, de hadde aldri vært på TV før, så de kom da, hele klassikerarven kom inn. Så altså for meg var det helt vanvittig, altså kultursjokkene sto med ukes mellomrom. Og det tror jeg at den, den nærmest kulturelle eksplosjonen, den sitter veldig i meg da, og jeg kan godt bli nostalgisk, men jeg kan ikke se at mine døtre har hatt helt det samme trykket, altså. Så det kan jo hende jeg tar feil. Ja. Det kom som en stor overraskelse for meg at den gikk så godt i Norge. Men jeg kjente jo da jeg holdt på, eller de på forlaget sa, fortsett, fortsett, dette her blir veldig spesielt. Og da bare gjorde jeg det. Men jeg følte nok at jeg i forhold til tidligere hadde liksom mer luft under vingene da jeg skrev den. Det er også den boka vel som har vært lettest for meg å skrive, i hvert fall sånn etter de tre første. Faktisk, det høres litt merkelig ut siden den er relativt, i hvert fall, omfangsrik, om ikke på sider, så i spenn, liksom. Så det var et eller annet som stemte med følelsen. Men det at den internasjonalt, det er jo en annen ting. Altså, det er veldig, veldig mange utrolig gode bøker som hverken slår an her eller der, eller blir oversatt, eller noen ting. Så det er nok en kombinasjon av litt hell og gode hjelpere. Ja, både ut og inn, fordi den går så veldig inn i det norske landskapet, de norske årstider, ikke sant? Klær, alt mulig som man gjør i Norge når man er i kontakt med det fysiske. Og det er nok, altså en intellektuell roman fra Oslo har vel ikke noe mer eksotisk ved seg, særlig enn fra Kuala Lumpur, for så vidt. Hvis det er her oppe det stort sett foregår. Så jeg tror kanskje det eksotiske ved det, eller det som de tror er det skandinaviske, de mener bestemt at dette er det skandinaviske, nå har vi fått et virkelig innblikk i det skandinaviske, for vi har lest den boken. Jeg så den også anmeldt på reisesiden i The Guardian. The Travel Pages. Så den fikk god kritikk, sånn, see the place. Ikke sant? Så det er nok noe med de tingene der å gjøre, da. Og det var vel derfor også den slo såpass godt an i Norge. Det var sikkert en godt skrevet roman, men det var også noe det utrolig gjenkjennelige. Altså, nordmenn elsker å gjenkjenne sitt eget land, som kanskje et land som helt ikke eksisterer lenger, men som er en del av vår mytologi da, altså vinteren, ikke sant, og de korte somrene som eksploderer i grønt, ikke sant. Så det er nok både i Norge og utlandet, så det er vel samme grunn, tror jeg, bortsett fra litt hell. Ja, det skal man ha. Man har det lille, man må ha marginene med seg, som vår fotballsjef sier. Det alle sier er jo at det i veldig stor grad dreier seg om familien, og liksom mellom generasjonene, mellom søsken, men det er jo så allment, ikke sant? Så det jeg prøver er jo alltid å være ekstremt til stede, ikke sant? Sånn at når du begynner på en scene og du tenker sånn, åh, jeg orker ikke å ta den helt ut, fordi da må jeg liksom gjennom så mye nærmest regi, men samtidig også en slags ærlighet i bunn, som gjør at du faktisk føler selv det som skal føles. Og det kan være ganske slitsomt, faktisk. Ja. Men det er jo kanskje noe av styrken min, da. At jeg tar det helt ut, og liksom, jeg går ikke på akkord med det. Jeg prøver ikke å finne på en fiks løsning, så jeg kan bli ferdig. Jeg må bare... Og det var vel det jeg også gjorde i Utestedlester, at jeg tenkte... boken som kom før det, som heter I kjølvannet, den var... Jeg liker den veldig godt selv. Men den er ganske sånn skrapp. Ikke minimalistisk, men ikke sant, komprimert da. Og da tenkte jeg sånn, jeg tok én ting ut av hver scene, og da jeg skrev Ut og stjele hester, så tenkte jeg, jeg skal ta to, nei, jeg skal tre ting ut av hver scene. Jeg skal bli der lenge nok til å se om det er noe mer. Og det har jeg egentlig gjort siden, faktisk, og det synes jeg har vært godt. Men det gir jo da det hele litt mer sånn episk svung. Sånn at folk tror det er en episk fortelling, selv om det ikke er det. For den er jo egentlig veldig bare sånn forstørrelsesglass, og der, der, der. Men man skal aldri undervurdere lesere. De knytter trådene selv. Det er de veldig gode til. Alt er jo fiksjon i den forstand at ingenting av det som
står der har skjedd. Sånn I prinsippet I hvert fall. Ja. Men jeg synes at det... Jeg har ingen behov for å liksom finne opp masse nye situasjoner, nye tider, nye steder. Jeg bruker de jeg kan best og, og tenker dette mer enn godt nok. Og altså, hvorfor skulle jeg finne på at den personen som det handler om liksom 10 år yngre enn meg? Hvilken grunn skulle det være? Da må jeg... Ingen grunn. Og da må jeg drive research på hva var det de hørte på 70-tallet I stedet for hva jeg hørte på 60-tallet. Ikke sant? Så, så jeg bruker de referansene jeg har. Men da kan de gi oss veldig, siden de ikke veldig kompliserte sånn research-messig, så kan det bli et sånn godt springbrett for å komme liksom inn I handlingen, fordi du har noe veldig substansielt I det. Ja, I norsk har vi det kanskje på dansk også, vi har dette uttrykket som hvorfor skal jeg gå over åen etter vann? Det nok på denne siden. Sånn tenker jeg vel. Så det bare når jeg får en tanke, en scene, et eller annet som gjør, som et åpenbart ikke innenfor rammen av mitt liv da. Ja. Som for eksempel til Sibir, eller ut og stjele hester. Det, kommer jo, det liksom grunnen til at det blir sånn eller sånn, det fordi jeg hører et eller annet eller får en tanke. Og den, ja, dette må være like etter krigen, det kan jo ikke være noe annet, ikke sant? Og da tar jeg hensyn til det. Men altså, jeg har skrevet en roman om en pike som vokser opp I Nordjylland på 30-tallet, ikke sant? Så, og hvis jeg må det, så må jeg det. Men research noe man helst skal gjøre etter, og ikke før. Synes jeg. Det finnes, ja, forfatter jo forskjellige. Men jeg har en historie om en kollega som han skrev en kjærlighetsroman som foregikk I 1968. Og de hørte hele tiden på den nye Beatles-platen Sgt. Pepper. Så kom han halvveis, så tenkte jeg får sjekke. Så kom den I 67. Og så falt hele romanen sammen. Så hvorfor ikke sjekke etterpå, og så kan du bare ta en annen plate. Veldig dumt. Men klart, du skal jo vite at tyskernes uniformer var så og så grå, og de var ikke blå eller røde, ikke sant? Det har vært veldig dumt å gjøre feil på sånne ting. Og det jo en rik, altså alle sier sånn, ja, alle så rike I Norge fordi vi har olje, men sånn det jo ikke. Det jo et klassesamfunn, ikke sant? Men for første gang, det begynte liksom på 80-tallet, altså I Fischerne, så begynte det faktisk å være sånn I Norge at det var kult å ha penger. Det var første gang også. Altså I en større sammenheng, da, sånn at det syntes I samfunnet. Og det har jo til dels tatt helt av. Altså, ja. I Norge har vi den der mytologien om sånn, å ha en hytte ved sjøen, en hytte på fjellet, hytte I skogen. En enkel ting hvor du bare fyrer I ovnen med ved, og du har liksom 10 bøker og en hund. Skjønner du? At dette her jo veldig, veldig sånn inngrodd I norske folk. Det var derfor de likte ut å stjele hester ganske mye, for den følelsen av tettet. Men hvis du tar liksom da en del menneskers hytte på fjellet nå, altså, det jo mye større enn deres hus hjemme. Det liksom 7 bad, sauna, store stuer, altså, og de stolt av det. Det jo direkte pinlig at de synes at det ok å flashe liksom, disse tingene. Og det gjør Norge I dag til et mye mer vulgært samfunn, synes jeg. Altså, hvor rikdommen blir beundret, altså ikke bare missunt, men beundret. Man kan jo gå I det stille og missunne noen deres penger, ikke sant? Men man skal jo ikke beundre det offentlig. Dette med liksom den opprørstrangen, samfunnsmessig opprørstrangen, den finnes I hvert fall ikke for meg tydelig I samfunnet nå. Jeg snakket med en venn av meg, og vi kom på en annonse, et reisebyrå, som hadde en annonse på tidlig på 70-tallet, for liksom, ja, å reise da. Og der stod det, see the world before you change it. Det som interessant I dag jo at dette reiseselskapet gikk ut ifra at du ville forandre verden. Det vil aldri et reiseselskap gjøre nå. Slapp av fra pengene, bla bla, et eller annet, ikke sant? Det kommersielle gikk ut fra at ungdommen ville på en måte gjøre opprør. Så det var bare å ta hensyn til det. Men reis først med vårt selskap. Det stor forskjell. Jeg synes jo, altså, bortsett, jeg har nå reklamert for hvor fin jeg ungdom jeg hadde, men på en annen måte så hadde jeg et helvete. Personlig og privat, ikke sant? Og det tror jeg det samme nå. Kanskje I større grad til og med. Altså, nettopp at samfunnet har blitt litt mer vulgært, at du skal prange litt mer med dine penger, dine vellykkethet, og det jo omtrent samme prosenten som før som får til det. Og da må det være enda jævligere nå å stå utenfor det. Så det å være fattig I Norge nå, det å ha lite penger nå I Norge nå, det er pinlig. Vi har jo fått det som ofte vi kan kalle da, tredjedelssamfunnet, ikke sant? Det de skikkelig rike som dominerer alt. Så har de som klarer seg veldig godt og fornøyd med tingenes tilstand, og så har den tredjedelen som faktisk ikke fantes I så stort
månen før, som ikke hadde gått. Det ofte innvandrere, men også altså alle deler av befolkningen egentlig, sånn geografisk for eksempel. Men, og de finnes på en måte ikke i media, de finnes ikke... altså, de snakker ikke om dem. Til og med de selv snakker ikke om det. Mens tidligere kunne det være arbeiderklasse, da, som hadde en slags identitet, de var i fagforeninger, det var en hel kultur, ikke sant? Altså, gå tilbake til 70-tallet og se på alle disse TV-seriene om den engelske arbeiderklassen. Ingen ville lage det i dag. Med den type selvfølgelighet som om dette er menneskene. Punktum. Ingen ville gjort det nå. Og vise dem fram som om dette var i seg selv en total verdi. Ikke sant? Og de hadde en selvfølelse som var selvsagt, altså var helt opplagt. Du får ikke det nå. Og det betyr jo at den stigmatiseringen av den fattigste, eller den delen som har det dårligst, da, det gjør det... Altså, de har ikke noen identitet å være stolt av, eller å vise frem. Jim klarer seg jo ikke. På en måte, han har et godt utgangspunkt, han er velutdannet, han er intelligent, han er sosialist, han leser aviser, mens hans venn Tommy egentlig ikke har tid til den slags. Ikke sant? Og det var nok lettere å være sånn enn når han senere, bare på grunn av da, omstendigheter i boka, han kommer inn i en slags krise, så faller han helt ut. Altså, mens Tommy da, som kommer fra et brutalt hjem, ikke noe særlig penger, ingenting, han blir jo da sannsynligvis på 80-tallet en slags spekulant nærmest, for han har et lag med penger. Men han innser jo at dette er jo helt tomt, fordi han har mistet sin beste venn, han har mistet sin familie, kone antagelig, alt dette her, ikke sant? Så han er alene. Og for han er det jo da, halmstrå hans er jo kjærligheten da. Det er egentlig første gang jeg tror jeg har skrevet at kjærligheten redder noen som helst. Men det gjør det jo her. Men i og med det, at han åpner på den måten, så åpner han også for å savne sin venn. At han, det er helt umulig for han å forstå at han kunne leve i 30 år uten Jim. At det er et slags mysterium som plutselig slår ham, og han, skjønner, han forstår ikke hvordan han har kunnet det. For det var jo kanskje den største verdien han har hatt i livet sitt, det vennskapet. Og sånne øyeblikk finnes, tror jeg.